Ja, nammenam, Carlo! Herlig! Tredje gangen, og da skårer vi bra! Ja, klokka går veldig bra. Den er veldig bra, Jørn. Hører at Jørn sier veldig bra, Julia. Veldig. Sånn er det. Kom her, Rasmus! Trykk til! Ikke la han skyte! Kom igjen! Kom igjen! Sånn, ja. Veldig bra, Jørn. Åge i lagene. Ferdig med den, Carlo! Kom igjen! Helt rett! Utfordre en igjen! Avslutt! Spillbarhet! Gjør oss spillbar! Gjør oss spillbar! Bruk kroppen, Emil! Utfordre! Prøv da! Ja da! Godt spilt! Bra, Emil! Bra, Markus! Det er en god jobb! Godt satt i gang! Herlig, André! Kom igjen, Pavel! Retur! Utfordre, utfordre! Ja! Ja da! 5-4! Mer av det der, Dino! Ja, Pavel, den god finte! Helt rett, Pavel, 1-1. Plukk av! Ja, det er godt løp, Pavel! Tilbake igjen! Sånn ja, Pavel! Godt framoverløp og godt tilbakeløp! Godt brutt! Herlig, Sakki! Utfordre, og så slipp! Bra! Vær med, Stefano, vær med! Sonja! Ingenting. Ja. Spill, spill! Spill til vi blæs! Sakki! Puster du sånn på matcha nå? 90 minutter. Det koster. Skal gjøre det. Jeg skal jo det. 7-4. Svart lag. Flere avslutninger, gutta. 1-1. Rykk oss fri. Bang! Kjør! Hva er det, Sakki? Du vet jo det, Sakki. Du har ikke gått av fridager. Store tabben. Nei da. Ja, sprung av deg det nå. Mikkel Seid! Fullfører du jobben! Veldig, veldig, veldig bra, Mikkel! Ja, det er bra, André! Orienter deg, Vebjørn. Rasmus, kom an! Sonja! Så angrip, angrip! Ja! Bra, Rasmus. Det er en veldig, veldig god bevegelse. Gjør det oftere. Rykk deg fri! God førsteberøring, Rasmus. Fremover med den. Bra! Kom igjen nå. Få avslutta den nå. Ja. Bra, Holmar. Utfordre og slipp. Ja. Klokka går veldig bra. Den er veldig bra, Jørn. 2 minutter. Mikkel, du må prate enda tydeligere. Det er sant. På slepping av alt det her. Enda tydeligere i kommunikasjonen din. Herlig, Emil! Og litt forbanna, Emil. Da går det bra. Herlig! Hæ? Ja, men... Ja. Du er fysiken litt, Åge.
Sant? Han gjorde sterk som faen. Gjør sånn som det der. Gjør den. Så skårer han. Når Emil bruker fysikken sin, så er ingen som tar den. Han må bli bruken. Sterk han. Når de gir en beskjed. Bang. Kort. Bang. Inn. Sant? Emil, gå i press. Så på en måte er han enda mer sånn bossy på det greiene der. Sant? For da blir det noe.